Staten tar ansvaret for å drøfte og forvalte sentralnettet, som er det høyspentnettet som forbinder de forskjellige lokale nettleverandørene. I tillegg så har Statnett et systemansvar for hele det nasjonale strømnettet, og sørger for at de som vil ha strøm, får strøm. Jeg heter Helge Presto Dalstad og er seksjonsleder i GIS geodata og modellering i Statnett. Statnett eier 12 000 kilometer, mer enn 12 000 kilometer med høyspentline, og i tillegg mer enn 150 stasjoner, og også flere tusen kilometer med sjøkabel, både internt i Norge og utenlandsforbindelsene. Og de aller fleste dokumenter og datakilder som Statnett får, har en eller annen form for geografi i seg. Så man kan virkelig si at Statnett er en geografisk bedrift. Det kommer inn masse data, vi samler inn data på mange måter, og de må lagres på en måte som kommer alle til gang, så vi vil at dataene skal være gjenfinnbare og gjenbrukbare. Vi må også presentere dataene på gode måter som alle i Statnett kan ha nytte av. Det som er viktig for oss er at vi har en datasentrisk tilnærming til de geografiske dataene. Det er viktig med systemer, men viktigst av alt er geodataene i senter. Så vi har dataene i sentrum og passer på å forvalte de på en god måte. Og så er det systemer som GIS og BIM og VR og andre systemer som både beiter på disse dataene. Og ved å ha den datasentriske tilnærmingen så ser vi at dataene flyter lettere gjennom organisasjonen. Det er endringen i filosofi, på en måte, fra et systemsentrisk tilnærming til en datasentrisk tilnærming er veldig interessant. Og viser seg også være veldig noe som gjør at Statnett jobber mer effektivt, og at medarbeidere er mer fornøyde.